veldig bra. Vi kjørte stillende fort. Og hva skjedde der? Det var en vannpump, eller hva var det? Det var jo en annen plass der i fjor, og du leder her godt nå. Det mulig å få til noe samme i år? Ja, det er så... Jeg starter denne sesongen her med mål om å gjøre det bedre enn det jeg gjorde i fjor. Og du skal kjøre resten av VM-rundene? Vi skal kjøre i hvert fall foreløpig 11 VM-runder. Det er resten av løpet bortsett fra New Zealand. Så det er et bra program og jobber også med å få på plass New Zealand. Lykke til, Mål. Takk for det. Det är viktigt att få de här milerna och bara åka.